Yes. Hei, hei. Her sitter jeg da. Det er søndag, det regner ute, så nå driver jeg og tester om jeg klarer å lage en liten video til dere. Så vi får se. Yes. Da bør dere ha sett de filmene som jeg viste dere, og så bør dere ha gjort oppgave 580. Og nå skal jeg gjøre 581. Da skal dere løse oppgaven digitalt, og det var det ikke så godt vist på den videoen, så jeg skal vise deg nå hvordan man gjør det i GeoGebra. Følg med. Yes, og da står det at stein i hage planter en solsikke. Høyden målt i centimeter x dager etter at den ble plantet er gitt ved funksjonen h av x er lik 0,01 x opphøyd i 2,7. Så da skriver dere inn den på helt vanlig måte og få på aksetitler og sånn. Her ser dere jeg har skrevet inn den. Høyreklikker og få på aksetitler. Og da er det jo dager på x-aksen. Skal vi se. Der får vi den. Dager. Y-akse, så er det høyde i centimeter. Sånn, på helt vanlig måte. Og så står det da, finn digitalt, eller da har vi gjort A da, tegn grafen til H digitalt. Husk en ting til, ja, vi må dra ut den. Da begynner det å se bra ut. Og så ser vi etter 5 dager da, vi skal finne ut gjennomsnittlig vekstfart de første 5 dagene, da har vi kommet hit et sted. Da må vi sette opp en linje på vanlig måte. Da skriver vi x er lik 5, akkurat som vi har gjort før. Og så må vi da finne ut hvor mye har den vokst i gjennomsnitt. Vi ser at den begynner jo med nesten ingen stigning, og så stiger det mer og mer. Men i gjennomsnitt, og da må vi gjøre som vi har gjort før, sette skjæring mellom to objekt, det vi er oppe. Og så skal vi se. Nei. Der kom det et punkt. Da drar vi det ut. Da ser vi at det er 0,77 da på 5 dager. Så må vi regne ut det gjennomsnittet, og så er vi ferdig. Ja, her så ser dere da Word-fila hvordan den kan se ut. Jeg skal legge ut den så dere kan se hvordan jeg har løst resten av oppgaven også. Legg merke til at jeg har tatt bort negativ x og y-akse. Husker dere hvordan dere får til det? Må ikke gjøre det, men det her er det jo, det er litt rart. Den planta får jo ikke blitt negativ høyde, og heller ikke negativt antall dager. Så da kan man egentlig ta bort det. Resten av oppgaven legger jeg ut, men jeg filmer ikke noe mer nå.